Ja vel, da vi i Langesund, nærmere bestemt Nebelhavn. Vi skal ut en tur og fiske i dag. Jeg har med meg Fredrik. I dag tenkte vi skulle prøve litt vellogging. Så vi skal prøve å dokumentere litt underveis hva vi driver med. Det er meldt litt ustabile forhold, så vi får se hva vi ender opp med. Men kanskje sei, lange, brosme. Vi får se. Heng med. Alt som er stort. Hvor er vi nå, Fredrik? Nå er vi på en hemmelig god plass. Da har vi i hvert fall kjørt en del nautiske ut i Skagerrak. Vi har lagt oss på drøye 400 meters djup foreløpig. Nå skal vi til å rigge stengene, og så skal vi få ut i agna, og så får vi se hvordan det går. Ja, da er vi straks ferdig med å rigge stengene. Det vi har gjort nå er å kjøre litt rundt, se på ekkoloddet. Vi vet vi har en plass her fra før av, så vi kommer til å legge oss på den plassen. Vinden har løya. Hvordan strømmen er, det vet vi ikke helt enda. Men vi har en baugmontert motor i front her, så når vi er fremme på spotten vi skal fiske på nå, så kommer vi til å sette ut den, og da kommer den til å holde oss over den plassen så lenge vi har tenkt å ligge der og fiske. Dette er en Motorguide XI5, 36 volts versjonen med 72 tommer skaft. Det må du nesten ha hvis du skal så langt ut til sjøs som dette her, for å kunne holde posisjonen i høye dønninger. Ja, nå trenger den noen sekunder på å finne posisjonen. Og når det er gjort, så er det bare å ankre. Og så vil den starte å jobbe og holde oss på denne plassen her. Nederst på takkelet i dag så kjører jeg en rimelig grov, nesten hel makrell som jeg har tatt ut ryggbeinet på en hattifnatt fra våre venner i Bergen, fra Kampel. På en grov bom med 800 gram søkke. Vi er på nesten 500 meters dyp nå, så det å ha tungt søkke er nok en fordel hvis det er litt strøm i dag. Over takkelet på bånd så har jeg to sånne opphengere, klassisk paternoster med noen 8-0-kroker fra Musta på lysslange. Cirka 10-12 meters avstand mellom to sånne som henger opp. Ja, jeg kjører akkurat samme oppsett som Fredrik. Den eneste forskjellen er at jeg bruker en vanlig havfiskebom i stedet for hattifnattriggen. Når det gjelder agning, så lønner det seg å bruke heil fisk på slepet på bommen, det som skal ligge på bånd. Heil fisk holder lenger. Hvis det er slimål på bånden, så bruker den litt lengre tid på å spise opp den hele fisken enn om du bruker filet. Og på opphengerne så kjører vi bare enkle makrellfileter. Husk å surre godt med agnstrikk, ellers så forsvinner de veldig fort. Når det gjelder det utstyret som jeg bruker, så kjører jeg i dag ei Daiwa Super Kensaki 30-50 pund stang. Og den har jeg paret med ei Saltist 50 LD 2-speed snelle.
Kunne nok sikkert brukt litt lettere stang, 20-30 pund nå, men her ute så bruker vi søkker opp mot 1 kilo, og da synes jeg 30-50 litt bedre. På snella så har jeg spolet på ca. 850 meter med 0,28 Daiwa Yearbraid. Nå har vi begge snørene uti og sitter og venter, og så får vi se hva som skjer, om det noe liv her nede. Yes, vinden har løya, litt roligere, og vi har fast fisk. Vi har noen 100 meter igjen, så vi får drille litt fisk, og så komme tilbake igjen om noen minutter, tenker jeg. Det tungt? Det vanskelig å si, da. Det langt nede. Kjennes fint ut. Litt usikker på hva det kan være. Blir ikke overrasket om det brosme. Atle har stått og jobbet med drillen en stund. Da har jeg fått svettet litt. Vi begynner å nærme oss. Det fortsatt liv inn, så jeg spent på hva det kan være for noe. Nå ser vi lina begynner å vandre litt ut på flanken. Nå begynner vi å se noe ned der. Oi. Det noe hvitt nå. Ser ut som en fin brosme. Se på den. Lekkert. Det var ikke gæren. Grei start på dagen. Yes, da vi inne igjen. Jeg rakk ikke få ut taklet mitt før Fredrik hadde fast fisk. Det nok ei brosme, fin størrelse. Da fisken landet. Brosme, drøye 10 kilo. Fin fisk. Ja, da har vi tatt en liten transportetappe og flyttet oss litt lenger innover. Nå har vi lagt oss på i et område på ca. 200 meter. Håper på kanskje treffe på litt lange og sei her. Jeg tenkte jeg skulle si litt kort om hvordan jeg bruker kartplotter og ekkolodd og leter etter fisk her ute. Kartplotteren den veldig undervurdert, synes jeg. Jeg bruker det mye til å leite etter potensielle fiskeplasser både før vi drar ut og under turen. Men enda viktigere jo ekkoloddet. Når vi fisker ute på 500-600 meter så det ikke så enkelt å bruke ekkolodd til å finne fisk. Fisken står gjerne nær bånd, og på det dypet så skal du ha veldig bra utstyr for å kunne finne fisken. Da går det mer på å finne skrenter og finne interessante strukturer på bånd. Jeg har satt opp skjermen her i en splitscreen nå. Dette en Simrad NSS Evo 3, 12 tommer. Den har dual channel chirp, så jeg har mulighet til å kjøre både high og low chirp samtidig. Litt kort om frekvenser og hvilke frekvenser jeg bruker til hvilke formål. Low chirp kjører i et lavt frekvensområde, har en brei konevinkel, når dypt
Ulempene med low sherp jo at hvis formålet å finne fisk nær bånd, så egner den seg ikke så godt til det, fordi konebredden så vid. High sherp kjører en smalere, men kraftigere stråle, men da bedre til å detektere fisk som står nærme bånd. Og i dette tilfellet, når vi inne på 200 meter, så definitivt high sherp et bra verktøy til å kunne kjøre litt rundt og se om det områder hvor det befinner seg mer fisk enn andre steder. Nå ser vi at det faktisk litt aktivitet på båndet her. Fredrik har rekt å slippe ned allerede, så jeg får legge frem kamera og så slippe ut agnet jeg også, så får vi se hvordan det går her. Ja vel, Fredrik, da vi inne ved Åmrestranda igjen. Vi søkte tilflukt for vinden, det tok seg opp så mye at vi ga oss mens leken var god. Er du fornøyd? Ja, altså Brosme opp rundt 10 kilo, det godkjent det. Jeg også fornøyd. Så det var en bra dag. Vi fikk ikke så mye fisketid. Det lurt å gi seg før vinden tar seg opp for mye, eller så får du fort en ubehagelig overraskelse på vei inn. Alltid mer sjø inn mot land enn det ute i Skagerrak. Så da tenker jeg vi sier takk for oss. Så tar vi oss en liten tur i morgen og ser hvordan det går.